liten jævla mail. I går så han sa at dette var ønsketenking. I dag har det fint. Vi møter jo biler med fronten dekket i saltpåret. Nei. Tusen hjertelig takk. Se her, andre pris, MC, 1. mai, Oslovågen. Jeg skal nå stå på peisen. Kan ikke du prøve uten trutmålet? Og målet med dette her kurset er jo det at vi skal bli en tryggere og mer avslappet føler. Og kunne unngå instinktive feilhandlinger. Og det er klart, det er noe som vi er fødde med alle i går. Og det vet vi hva det er for noe. Det er samme som hvis noen kipper det, så blinker du. Hvis du brenner deg på handen, så rykker du handen til deg. Det er sånne instinktive handlinger som vi har i kroppen. Og de kan være fatale for oss som motorsykkelførere, hvis det ikke er det vi greier å mestre og er oppspåret. Og alle kjente dette begrepet om at stiva skrekk, ikke sant? Hva gjør vi da? Gjør oss stivna vi. Skyter skuldrene opp, spenner hendene. Og mister fullstendig kontroll over sykkelen. Og jeg er helt sikker på det at det er de fleste tar dere har opplevd det i en eller annen form. Vi skal trene litt på i dag. Dette her er som jeg kaller trykk-trokk-kjøring. Og alle vet hva det er, sånn trykk-trokk. Det vil si at du skal ha et forankringspunkt. Og det forankringspunktet på sykkelen din, det er alltid ytre fothviler når du går inn i kurven. Går du inn i en venstre kurve, så er det høyre fothviler som er forankringspunktet ditt på sykkelen. Og går du inn i en høyre kurve, så er det venstre. Alltid det ytre fothvilere som er forankringspunktet. For alle vet når jeg kjører sykkel, at når vi sitter med disse heimepegsene for eksempel, vi sitter med føtene slengde frem på der. I hvert fall så opplever jeg det, at du har mindre kontroll på sykkelen. Jeg føler meg ikke så komfortabel med det som når jeg har føtene plantet på hvilene. For da har du mye mer kontroll, og der kommer dette med å ha et forankringspunkt. Sånn at hvis du står sånn og så skubber til deg selv, så kjenner du med en gang hva forankringspunktet ditt er på ytre siden, for å stå imot det. Og akkurat samme når du kjører sykkelen. Du skal ha et forankringspunkt, og det er alltid ytre fothviler når du går inn i kurven. Man får skyte inn her, for det har jo som at du flytter balansepunkt og tyngdepunktet på sykkelen. Nemmen. Og så kommer dette der, så det også kaller å gi en styrkommando, og det er trykk. Å gi en styrkommando, det er det at det eneste betyr med at du skal bruke styret, og du skal trykke. Du skal ikke bryte sykkelen ned med å bruke kroppen og hoftene. Du skal bevisst bruke styret på sykkelen og gi det som de kaller kontrastyring. Og det er trykk. Og går du da inn i en venstre kurve, så skal du trykke fra de venstre styreholk. Gi noe lite trykk, så kjenner du at sykkelen knekker ned. Og så skal du holde det trykket gjennom svingen, og så skal du holde blikket høyt. For her du blikket høyt, og du skal alltid se ditt du skal. Og dette her med å kjøre sykkel, det er sånn som skyter med divær, du hamner der du sikter. Sikter du på grøfta, så hamner du i grøfta. Og derfor så skal dette med blikk, det er alltid viktig å ha høyt og langt fram og ditt du skal. Og her du da, hvis du da holder et jevnt trykk og bruker kontrastyring, så vil du oppleve det at du får en fine og stabile kurve gjennom hele svingen. Hvis det du ikke gjør det, så er det ofte dette der at du må kjøpe midtveis i svingen, så retter du opp igjen, så kontrollerer du, og så tar du et nye brekk, ikke sant? Du får denne her kurven som går i sånne rykkene opp. Og det skal vi prøve å unngå. Og det greier du med å bruke kontrastyring. Og jeg selv er i hvert fall vår bevisst på det alltid etter å lære dette der med kontrastyring og bruke det bevisst. Under manøver. Der også kommer igjen dette her med kontrastyring. Det er klart det er hva situasjoner vi kan komme opp i. Dette der, det er jo naturligvis i et veikurs. Der du har en bil som ikke ser det. Og det er jo helt klart at når vi kjører sykkel, så må vi se på kjøle som usynlige i forhold til bilførerne. De ser oss ikke. Spesielt tidlig på året så ser de oss ikke. De har ikke peiling, de greier ikke å bedømme avstandet til oss, de greier ikke å bedømme hva fart vi er. Derfor så feilberegner de, og så kjører de ut i kjørebanen, sånn som dette er. Og da er dette med kontrastyring igjen en veldig grei måte å hurtig komme under en himmel. Og da er det støt på styret, sykkelig knekk ihop, forandre retning, holde ned retningen til det du er klar for deg, nytt støt motsatt vei, og sykkelig går inn etter. Og det som vi trener på da, så har vi som sagt disse to kjeglene der første der, det er svingpunktet. Der gir du styrkommando. Så skal sykkelen gå i beinet linje ut mot 10 kjørefeltet. To nye kjegler, ny styrkommando, motsatt vei. Sykkelen tilbake igjen. Når du kommer til endepunktet der, så skal du bare styre inn i beinet. Og har du da også gjort det rett, så skal du sykkelen gå i beinet
veien inn. Vi sier det, bruk fjernlys, og om det er bilførere blinker på dem med lyset, så skal du bare helse tilbake, for nå vet du hvem du setter, og det mener jeg, det er vesentlig i det, så at det er ikke blant annet, for vi sier det, om du blander en bilfører i dagslys, så spiller det ingen. Du er i hvert fall, får i hvert fall en indikasjon på at han setter. Og dette her med seg, og dette med vikeplikt, og ikke stå på rett i linje når det gjelder vikeplikt, det er også, tror jeg, er veldig viktig, for jeg sier det at det kommer en bilfører innifra Helgerød, så skal vi ikke ha noe, du skal ikke regne med det at han ser jo at han stopper, det skal du aldri regne med, i hvert fall ikke før du får kontakt med velkommen som sitter i bilen, for får du jævlig kontakt, da vet du hva de setter, men hvis ikke, så må du bare forberede på at han kommer, og jeg må stoppe, eller du må stoppe. Sett nummer to, der starter du nedbremsing, blikket høyt, klar med nedbremsing til gangfart. Neste kjeglesett, der skal bremsingen være ferdig. Det er også som står her, bremsingen være ferdig. Så skal du nå kjøre gjennom. Da har du styrt rett, så skal du gå i senter på de siste kjeglene som står ikke på boksen. Så skal du gjøre det midt gjennom disse to. Det markerer, og det markerer, og det er bare å legge seg sånn.